dag er det 4. juni, og vi er klar for å forlate USA. Så nå skal vi sette av gårde mot Nova Scotia, som er en etappe på litt under 2 døgn. Ja, meldt ganske sånn rolig vind egentlig. Mistenker at det blir litt motor. Ja, men samtidig så har det vært litt ustabilt vær i det siste, så da er det greit å gå når det er sånn tålelig rolig. Så da satser vi på at det går bra. Takk for nå, USA. Det har vært veldig bra. 4 uker ble det. Så på gjensyn. Ha det, USA! En frisk start. Så er vi over til Nova Scotia. Krysser i 7 knop. Paddy wagon, this is the Coast Channel 16, over. Og vinden skal dreie mer og mer på siden, så det skal bli bra. Märtha har fått på seg øksa med varme i såler, eller varme i skoja. Dunjakke og boblebukser. Så er det bra. Jeg er ikke helt i toppform, men bra nok. Jeg skal seile, tenker jeg. Det går bra. Det er altså ikke noe kødd når Jarle står for middag igjen. Burger på med menyen i dag. Veldig bra jobba, Jarle. Takk. Digg. Da er klokka 8:15, og det er som har første nattevakt. Så det går ganske fort av gårde. Vi har hatt en snittfart på 6,5 totalt, men det har egentlig bare gått fortere og fortere utover ja, etter hvert som vi har kommet litt lenger unna land. Så ja, det er fortsatt 2 døgn igjen da, til Nova Scotia. Så det går nå greit. God fart. Det er alltid kjekt. Jeg bare håper at det helst er utover natta. Bølgene har tatt seg opp litt. Nå som vi har kommet litt lenger unna land. Men det er noe ganske stabilt.
Da er vi ferdig med første nattevakt av 2 på vei mot Nova Scotia. Så det har gått fint i natt. Dessverre så har det kommet en del tåke. Så vi ser absolutt ingenting. Vi har fått på radaren, som i alle fall skal fange opp hvis det kommer noen båter som vi ikke ser. Så da må man følge med på den, da. Men det er jo litt kjedelig utsikt. Da dabber vinden av once again. Breaking news. Det står jo så vidt seilet, men vi har dessverre bare 2,5 knop nå. Så da begynner jo seilene fort å slå. Tror jeg vi må gjøre noe tiltak. Det rullet i bølger bare for motor hele dag. Så nå tok vi endelig opp spinnankeren. Jeg tror det er nok vind. Men vi går bare i mellom 4 og 5 knop, så litt sånn vant til å holde 6, så litt slitsomt. Men når det er så fint som nå, så er det jo kanskje greit. Klokka er snart 7. Martha har lagt seg, så har jeg vakt frem til 10. Fiskesnor ute. Nå er det prime time for fisk også. Solnedgang. Så med denne farten er vi fremme i 2-tida. Shelburne i morgen. Hørte forresten Mayday av to fiskebåter som hadde kollidert 150 nautiske mil sør for oss her. Så, men det virket som det var litt sånn Mayday med en gang, men så fant jeg ut at det egentlig gikk det bra. Så litt frem tilbake med kystvakten, og så ble det avklart at det gikk bra. Men så 8 mann ombord på den ene, og sikkert like mange på den andre. Og likevel kolliderer man, så det gjelder at noen holder utkikk. Plutselig så er det kollisjon. Da er det pulled pork nachos. How many persons are at correction? Confirm. 4051.3 north. 067. Nå nærmer vi oss Canada på Nova Scotia, og ja, ikke Halifax helt ennå, i hvert fall Nova Scotia. Veldig flott morgentime her. Kaldt, men veldig flott. Prøvde på spinnaker i går mellom 7 og 10 på kveldsvakt, men holdt bare 2 timer, så døde vinden helt. Så nå har vi gått på natt, eller gått motor gjennom natta. Litt trøtt, klokka er 3:15. Martha skal på vakt veldig snart. Nå er klokka 5 på morgenen, og vi er på døgn nummer 2 fra Boston i USA over til Nova Scotia i Canada. Vi har seilt i snart 2 døgn, så det ble totalt 280 nautiske mil. Ja, det gikk fint. Det ble 1 døgn for motor og 1 døgn for seil. Fordi vinden døde fullstendig her i går, så vi har vært tøffe av gårde i natt. Så, sånn er det. Begynner å bli vant til at det går litt opp og ned med den seilingen nå. Men ja, det er i hvert fall bedre at det er rolig og fint enn og det går også fint å gå motor når det er såpass, så det er korte etapper. Men ja, bedre at det er rolig, at det er alt for mye vind, så det er veldig fort at det blir her oppe. Så det er ganske fint. Sola begynner å stå
stå opp nå. Nå har vi en våt spinnaker som må tørkes litt. Gikk i sjøen i natt. Satser på den tørker fort her nå i sola. Alt for å slippe å betale for å ha jolla til kai. Klatrer videre på Molon. Her har vi minnesmerket for alle sjømenn som har mistet livet sitt opp gjennom tidene. Så det var mange som døde fra 1920 til 1960 spesielt. Bare å være fisker da, ass. One guy, all he'd do is build these. Another guy just made floors. Are we allowed to have a look while you're doing? Sure. Okay, thank you. The circle roughly 1 to 2 miles, dropping the doors off as she went. She would then come back and anchor and become home base. All these dories would be approximately 1 mile from her. As they filled their boat, they would row back, unload. If time and weather permitted, they go back for another load. They use what's called... Så har vi sagt farvel til Shelburne. Det hadde vi veldig bra. I går var vi sikkert på 5-6 museer. Litt forskjellig. Så opp en time før vi skulle på en måte, for klokka var stilt. Så det var veldig mørkt når vi stod opp. Så vi gikk klokka 2. Nå er klokka 4:30. Og fortsatt mørkt, men solen begynner å stå opp. Vi hadde litt spennende utseiling når GPS-ene falt ut her, så måtte vi navigere på bøyer og lys. Men nå må det bra. Det skulle vært litt vind, men det er det ikke. Så det er det gode gamle motoren igjen. Retning Halifax. 6. juni. 8. juni sikkert. Stemmer. Så det er 98 nautiske igjen. Av totalt 110. Endelig tok bare 13 timer og 85 nautiske mil, så kom endelig vind. Det var så sykt på tide. Nå er vi fornøyd. Høres ut som motor. Ja. Søren altså. Predict wind kan bare gå og ta seg en bolle. For det er jo ingenting som stemmer. Men nå har vi i alle fall vind, så da er vi fornøyd. Så da er det bare 6 timer igjen, så er vi i Halifax.
greie hus. Monica liker her. Perfekt. Welcome to Halifax. Welcome to Halifax.